Ja, da står jeg her på Clarion Hotel fra morgenen av med en gulkledd dame. Du har vært her fra åpningen av konferansen, og du jobber som frivillig. Vi hørte vår helseminister belyste betydningen av frivillighet i folkehelsearbeidet. Hvilke tanker har du rundt det? Nei, jeg tror frivilligheten vi er helt avhengige av at alle stiller opp og hjelper til, sånn som for eksempel her og på andre ting som gjøres. Også ja, som frivilligheten i turistforeningen man får ikke den organisasjonen til å gå rundt uten frivillighet i hvert fall. Og jeg tror at alle har mulighet til å stille opp på forskjellige måter hvis man ønsker det. Og det er, ja, jeg tror vi er helt avhengige av det i folkehelsearbeidet for å få det til å gå rundt. Ofte opplever vi å høre om frivillighet i festtaler og i andre taler. Vi vet også at det er en utfordring å få byråkratiet til å samhandle med frivillighet. Har du gjort deg noen tanker rundt det? Ja, men det er, jeg tror det er, hvis man har litt sånn, at man gjør det til en ordentlig ting, at det blir litt stas rundt det å være frivillig, at det ikke blir den der suppa på gulvet som blir frivilligheten, men at det blir litt dratt opp og frem og satt i lyset, så tror jeg at det er måten å gjøre det på for å få folk til å bli med, og for å, også at det er, man kan få mye god hjelp, og at byråkratene det må vises at det settes pris på, rett og slett. Det var en siste prat fra Marte Solberg her fra Clarion Hotel.